course they don't. Det er bra for allmenn helse. Bak meg her så ligger en av Nord-Europas største badeparker i en fjord på 3500 kvadratmeter. Masse kule hindre som barn og voksne kan boltre seg på gjennom hele sommeren. Så moro. Hvor mange gjester tror du dere har i løpet av sommeren her? Vi har et sted mellom 40 og 50 000 mennesker. På grunn av covid i år så er det klart vi vil ikke slå de rekordene vi har hatt. Men at det kommer til å bli like mange, det gjør det helt sikkert. Og dette er ikke bare et tilbud for Ringeriksregionen. Det kommer folk fra nær og fjernt her, gjør det ikke det? Det kommer folk fra både Stavanger og Bergen og Sandnes og Trondheim. Så det er fra fjern og nær, og ja, vi har et enormt trøkk på parken her, altså. Så moro. Men også har dere fått til dette, Ole Henrik? Nei, vi greier ikke dette her uten finansiell støtte, blant annet fra deres Skue Sparebank. Så det setter vi enormt pris på, for det er utrolig viktig for oss for å kunne drifte dette på en god måte. Ja, det var i hvert fall jeg blitt overbevist at dette her er moro for alle aldre. Så jeg anbefaler alle å ta en tur til badeparken på Jevnaker. Det er absolutt et sted å oppleve i sommer.